Hallo alle sammen. Pen ved du egentlig her. I dag så skal vi ha en nytt eventyr. Vi skal lage sånn shoutout. Det blir bra. Men det er populære YouTuberere som har shoutout og veldig irriterende flue. Og JK, you're not get it. You're in the wrong neighborhood. Unnskyldning! Beklager, det var en flue. Så hvis du ser her, så har jeg nesten lite ressurs på mat. Mange planteting. Så her, der, Jeg holder på å drepe dyr på Minecraft. Oi. Jeg tror jeg skal ha mat for dager. Easy. Hvis du lurer på, skal jeg... Jeg var kjempefornøyd med den landsbyen. Ja, det der var jo mamma. Det der er alltid kjøtt. Det lager, ja! Endelig! Jeg er så fornøyd med meg selv. Hvor mye kjøtt har jeg? Ikke verst! Fallende treer. Det finnes bare på Pocket Edition, har jeg hørt før. Det er versjonen jeg spiller nå. Jeg ville spilt Minecraft Earth, men... Yes! Jeg kommer til å være skikkelig fornøyd med servicen. Ok.
Lager. Lager. Åh! Ikke så vast. Ja, jeg filmer. Jeg har ikke lagt noe. Jeg har bare gått adventuring. So today I'm gonna make. So first I'm gonna in this episode I'm gonna make my house. I want to make my house, and I'm really low in resources, so I'm gonna kill this. So what I want to is to make something cool, but I need to beware for something. Oh, tree sheeps! Oh, cute. So now we're gonna make some, I'm gonna make a little shack here. I'm gonna make my little shack, and that is gonna be my mining. After that, I'm gonna make my little shack here, where I'm gonna. Enderman, dang it. So I'm gonna make my doors. Wait a minute. So I'm gonna make my little shack here. Yeah, okay. Hi, Mama.
Det er morgen. Jeg er veldig fokusert på... Hva skal du gjøre i New York? Hvor mange kontorer har dere i USA? Vent, heter det fortsatt EMB? Så de sier DMV? Det er veldig rart, for det er norsk. DNB er jo den norske banken. Ja, det er en norsk bank som er den. Vi har et kontor ulike steder i verden. For det er det at vi hjelper oss folk som er fra Norge til de utlandet. Om de som kunne drive handel, men driver kjøpe og selge ting til fra Norge. Men mamma? Hvilken dag skal du komme tilbake? Hvilken dag skal du komme tilbake? Hvilken dag skal du komme tilbake? Ja. Jeg skal komme 24. august. 24. august. Så det er bare 3,5 uker som det er reikest? Ja, da må jeg finne distansen. Og jeg må... Men mamma, pappa vet ikke hvor man lager den kremkaken. Pappa vet ikke hvor man lager en kremkake. Det er søsteren min som snakker med mamma til den morgenen jeg har lyst til. Men der, vel, kan hele klassen komme? Ja, jeg har bare lyst til å få hjelp der ute. Men det er litt vanskelig å komme seg dit. Kanskje en mamma eller pappa får en gutt som betaler for guttene? For guttene. Ja, liksom en mamma og pappa kan, en mamma eller pappa fra en gutt i klassen, så kan bare en gutt bare ta Den eneste gutten som har bursdag på i august er Anton. Eller det er den eneste. Jeg og Anton er den eneste som har bursdag på august. Ja, ha det. Det er den andre episoden.